Jeg har fått den æren av å få en dag to av meningen. Jeg ønsker alle spillere av lykke til. So please, shut up and leave. Før vi starter, så har jeg lyst til å få en mann til å si sjøflappen din. Spiller så godt etter dette, men tusen takk alle sammen, og sjøffel opp en deal. Thank you.
move this table back to table 21. Mørkt og fint nå. Det kremsete du får der, da. Det skikkelig kremsete. Plukker jo kongepar og sånn der borte, da. Ja, ja, kongepar og kongepar, da. Og Espo Ribber og sånn. Eller plassen her gul. Det derfor den leder. Thank you.
Jeg har ikke vært på noe show på det, jeg har bare sett det på TV og sånt. Så har det. Han skal spille golf, vet du. Ja, hvordan er det da? Hvordan full du var i går? Nei, det burde gå greit. Jeg har tatt en liten pils i dag tidlig, og styrepilsen holder lenge den. Ja, det er sant. Har du hatt det gøy da i Dublin? Jeg har hatt det veldig, veldig bra. Det har gått over all forventning, faktisk. Er det mye vind eller tap? Nei, det er faktisk opp. Så jeg er fornøyd. Jeg er fornøyd dittil. Fest i kveld? Det blir fest i kveld som alltid. Ja. Det er vanskelig å unngå. Hvordan er du flink i golf? Ja, jeg er helt average, vil jeg si. Ja. Vil du satse på å vinne? Ja, vi skal vinne. Det er ikke noe snakk om noe annet. Det er det ikke. Lykke til. Ja, takk for det. Thank you, man. Ja, faktisk. Er fotball til vanlig? Nei, jeg kan ikke si det akkurat sånn som vi spiller for øyeblikket. Men det ser ut som du skikkelig fotballkropp. Ja, takk, takk. Hva dere gjør her, utenom å spille fotball? Poker og drikking. Har dere vunnet noe? Nei, jeg kan ikke si det. Ja, vi har vunnet. Ja, hva er planen for å slå disse andre lagene? Det å få Mats på andre siden begynne å score mål, han jo inkompetent. Han bommer jo på alt han tar det. Så vi får han i gang, så blir det gull. Ja. Gjør det. Og spiller du fotball til vanlig? Har spilt. Har spilt? Jeg har lagt opp. Ja. Du ikke på landslaget? Nei. Nei. Kunne vært. Ja. Ja. Det er bra, vet du. Jeg liker fotballspillere. Gjør det. Ja, ja, ja. Ja, det er godt. Så regner med det blir en date i kveld. Ja. Du er ikke opptatt? Jo, det er jeg. Ok, nei, men du har ikke vits å sløse bort mer tid. Vi her i City West, hvor det skal spilles en pokerturnering i morgen. Norgesmesterskapet flytter altså i disse lokalene, men akkurat nå så foregår det en Riverdance-konkurranse. I Irland er man kjent for pubber, man er kjent for golf, man er kjent for masse ting, og også selvfølgelig Riverdance. Bak meg nå står det masse håpefulle unge jenter. Nå er det under 14 år som skal konkurrere i å være hvem som best på Riverdance. De har tatt på seg de beste utstyret, beste draktene og jobber med dette her hele tiden. Dette er som å se håndballcupper i Norge, men her er det altså Riverdance som gjelder. Thank you.
I Dublin med Per Heimli, førstereisgutt i poker-NM. Per, hvordan har det fortonet seg? Det har vært veldig lærerikt og veldig morsomt. Så jeg prøvde jo å henge i så lenge jeg klarte det, men jeg røyk vel ut etter første dagen etter 10 timer. Da. Så det var ganske maratonøkt. De som sitter her nå igjen, de har jo spilt i over et døgn nå. De sammen, sammenhengende, ja? Ja, så det helt utrolig. Du var jo med på TV-serien Norske S som gikk på kanalen Max tidligere i høst, og plukket vel opp et par ting fra spillerne der nede? Jo, jeg kunne jo ingenting, og det var det som var litt av ideen min, og at jeg skulle... Altså, jeg har alltid hatt masse venner som har spilt poker, men jeg har liksom aldri liksom fått den her introduksjonen og egentlig interessen for det da. Så jeg tenkte det var en veldig god mulighet å komme seg litt inn i the poker feeling, så... Det var en litt sånn skrekkblandet fryd å være med på det TV-programmet, for jeg visste jo ikke en skit av noen ting. Men så gikk det egentlig ganske bra der da. Så jeg har jo øvd litt før jeg kom hit nå da. Så jeg synes jo jeg hadde begynt å bli litt flink da, men man blir fort jekka ned når du er her altså. Du Per, over 1000 nordmenn reiser ned til Dublin for å spille poker. Mm. Det sier litt om interessen, og du som da nettopp har oppdaget poker, det er spennende. Ja, det er fantastisk. Kult. Jeg har spilt noen bord etterpå da. Så nå i dag så spilte vi vel sånn 10-mannsbord som da kom på tredje da. Så det var jo jævlig kult.
Så nå er jeg hooked. Du stiller i NM neste år også, gjør du ikke det? Jo, får se på det altså. Det er veldig morsomt. Vi trenger en dyktig fotograf her nede. Ja, ikke sant?
Ali, du spilte ditt første Norgesmesterskap i Riga i fjor. Da kom du i pengenød, og det var like før her i Dublin i år også. Ja, det var synd at jeg ikke holdt ut litt lenger. Du, det viser jo tydelig at du tar dette med poker seriøst når du har så... Altså her i år så var det jo 1046 deltakere, og du endte på en 140. plass cirka, var det ikke det? Jo, stemmer det. Jeg gjør jo det. Jeg er jo veldig fascinert av spillet, og har jo hatt Stefan Kjærstad og Paul, eller Paul, jeg må lære meg å si Paul, jeg sier egentlig Paul Myklebust, som pokerlæremestre, kan man vel kalle det. Og da er det jo veldig fort gjort å bli glad i spillet, og jo mer jeg forstår poker, jo mer spennende og gøy synes jeg også det er å spille. Og nå har jeg jo spilt et års tid, så jeg føler at jeg har mye mer kontroll på det jeg driver med i år sammenlignet med i fjor. Da hadde jeg liksom lært å spille to uker i forveien, så det var vel nok en god kombinasjon med sikkert gli og litt, altså, ja, var kanskje litt flaks og noen av ferdighetene jeg hadde lært av Stefan og Paul, men likevel så føler jeg at jeg har lært mye da i løpet av et år, men jeg har jo kjempelang vei å gå enda. Men du har jo to gode resultater fra NM, men ikke nok med det. I desember så kom du faktisk dypt i en stor internasjonal turnering i Praha, stemmer ikke det? Jo. 23. plass i GSOP-turneringen der. Hvor mange spillere var du med? Da var det vel 500 spillere med, så gjør jo kanskje noe, jeg må gjøre noe riktig. Jeg kommer jo veldig langt i alle turneringene jeg er med og spiller, så det er jo utrolig gøy å se resultatet. Så det her, sånn sett, er jo den dårligste plasseringen, sånn sett. Jeg går ut fra, Lara, at vi ser deg i NM til neste år også. Ja, jeg håper det. Det håper jeg virkelig på. Må jo det. Nå har jeg byttet på stilen. Nå blir det ikke kvitt meg, skjønner du? Det er åpnet uvant.
Til denne festen? Ja, det faktisk det. Det må ha kostet jævlig med penger. Ja, det koster litt rønn, men vi har jo 10-årsjubileum i år da, så da må vi nesten finne på litt sprell. Så du er litt sånn smårik? Nei, heldigvis er selskapet mer rik enn jeg, så litt lettere. Ja, med goldigger i pannen min, vet du. Oi. Ja, hvis det et eller annet på gang, så sier jeg ja. Nei, det blir vel verre, det gitt. Blir det? Ja, det blir det. Ja, men hva koster det da å starte denne her? Alle disse kapsene, det var jo deg som var best av med hele festen. Jeg liker det grønne kapsene best, men du er litt feg å arbeide en streit av kapsen i stedet for den grønne. Ja, men jeg er streit. Ja, det er greit. Det er derfor jeg liker deg så godt. Ja, jeg holder på streit.
litt mer streit enn meg? Ja, i felle 102 i Haugesund, så er det. Ei. Back to the mountain, dream, dream, the whole master. I'm telling you about it, yeah. Oh!